Ja, da har jeg kommet til Kleppen i Kristiansund. Turen startet ved Atlanten videregående og går nedover mot Lasken på fin sti, og så etter Lasken så er det utover mot Kleppen, og det går på berg og sti og sånn, så det kan være litt vått nå når det regner så mye. Kjempefin utsikt over hele byen her også, omtrent, og en del fjell rundt omkring, ser vi. Så det er bare å ta turen herifra, her ut på, så får du ha god tur.